Kalle, will you please perform a short monologue from your little hat sketch? No, thank you. No, thank you. Because I have to focus on Future. the future. Don't ever look back. No, I could do it, but today I have to focus on the things we're supposed to do today. Høflig løte. Gleder dere til å opptre I Ås I oktober? Ja, det gjør de. Det klart vi gjør det. Landbruksfokus blir det vel da? Det din? Nei. Det står jo mitt navn på. Så han her. Jeg tror jeg skal gå og se om det Lag en Minecraft-sketch. Minecraft har jeg aldri spilt. Jo, det har jeg. Men det jo litt for mindre kids da. Ja, men jeg blir veldig fascinert av mine barn, og de liksom, det utfordrer jo det kreative. Og de Det synes jeg et bra spill. Det jo bra. Et pedagogisk spill. Det går ut, og så kommer jeg tilbake, og så sitter det 2 jenter på 11 år. Nå skal jeg bare teste noe opphengsopplegg. Jeg litt spent på denne greien her, om den kommer til å se... Ja. Men for her den sånn... Flapp. Så jeg tror det skal gå greit. Ja, det går sikkert greit. Vegard, styggeste dialekten I Norge. Hva var det vi ble enige om der? Vi ble enige om en norsk dialekt som var så stygg. Ja, det jo ikke litt sånn... Sorry, altså, men det ikke litt sånn I Flekkefjord-avdelingen. Noen av de der dialektene. Ja, Nei, ikke jævn, men sånn Flekkefjord. Flekkefjord. Ja. Hæ? Har du satt den Ludvig her? Ja, det var den, ja. Ja, den må du vise til skjermen. Nei, en dialekt som vi bare ikke... Det går ikke an å skjønne noen. Ser ut som en nøkkel. Hva var det? Kniv, sag, skrujern, opptrekker. Hvis dere hadde vært kvinne for en dag, hva ville dere gjort? Oi. Jeg har alltid... Nei. Du prøver å tenke på nummer 2. Ja, jeg prøvde å tenke på nummer 2. Hva du nest mest lyst? Hva det kvinner gjør da, som man misunnelig på, som man... Ligg nært på Kalle sitt ansikt. Nei, hva det menn misunnelig på kvinner for da? Oi. Jeg kom ikke på noe. Jo, men det dette her med... De har et helt sånn samhold. Kanskje mote og... Savner du... det mote og samhold? Å være litt åpen? Nei, jeg vet da faen. Hva Altså, men av og til så ser det ut som når du treffer gjenger med kvinner, så ser det ut som de har det jævlig gøy, at de har en slags sånn hemmelig greie. Det kunne jeg godt tenkt meg å prøve ut hvis jeg var kvinne på en dag, den. Kvinnegjeng? Kunne å være del av en kvinnegjeng. Nei, Kalle han ble del av en kvinnegjeng, altså. Han så vi aldri gjeng. Ja. Nei, herregud, mor ble jeg... Det var et veldig godt spørsmål. Du har jo lyst til å utforske underlivet. Det synes jeg man må kunne si. Ja, men å ha sex med en mann da? Nei, det vil du ikke, men liksom... Hvordan det kjennes ut å ta fingeren sin på tissen og inn og rundt og sånt, og på puppen, og det jo det man mest Det veldig naturlig, ja. Ja, men I 2014, det må man få lov til å kunne si. Absolutt, bror. Men jeg tror... Ikke noe jeg har gjort, men det greit. Jeg tror jeg fort ville ha funnet ut at sånn var det. Nå det tilbake igjen til... Du hadde valgt, ja, du allerede sikker på uten å ha prøvd vagina at du ville valgt penis? Ja, men jeg tror jo hvis du spør en kvinne om det samme spørsmål, så ville hun også sagt det. Nei, at hun... Helst vil ha en penis. Nei, ja. Nei, at hun ville fortsette å ha sin type tiss. Ja, men hva statistikken? Send det tilbake til alle, og på engelsk. If you changed sex for a day, what would you do first? If you're a girl and you suddenly became a boy, Damer er litt sånn, what would you do? da ville jeg stått og tisset. Det var så deilig. Det det første damer sier. Gutter kan bare stå og tisse. Ja, men det blir jo omtrent like sølete som når damer gjør det. Du sitter jo og tisser, gjør du det? Ja, så mye som jeg kan.
Men i mindre og mindre grad, for det blir mer og mer lat da. Men det jo en ny ting. Men det gått litt sånn opp for meg. Det overraskende mange gutter som velger å sitte og tisse. Og det, for meg i hvert fall, aldri falt meg inn at man skal sitte med ned og tisse med mindre det nummer 2 du i utgangspunktet får besøk på do for. Nei, altså, jeg vet ikke, jeg litt sånn, det litt sånn, det går litt opp og ned hvor mye jeg tenker over det. Men du gjør ikke det så mye, men nei, Vegard jo sånn absolutt på det med å sitte. Og mange andre jeg har snakket med også sånn, ja, selvfølgelig. Nei, når man ute så på liksom utstedet, da gjør man det jo ikke selvfølgelig. Ute naturen da. Men ute i naturen da, så eller sitter du ned på huk, sånn så... Nei, det jo ikke det. Det jo alt for egentlig. Nok om det. Hvor mange ganger har dere gått over vidden i år? Hardangervidden, eller det... Det vel bergensk vidden. Hardangervidden. Ulriken, Fløyenvidden. Fløyvidden. Skal vi se om det har kommet noe nytt? Ingen. Hvor mange? Hvis det kunne endret en stor ting i verden, hva ville det vært? En stor ting. Jeg tror jeg ville gjort sånn at ingen var redde. Er ikke det verre å være redd enn å ha smerte? Jeg får mer vondt av alle de barna ute i verden som engstelige enn de som mangler mat. Fjernet angst, skjønner du? Fjernet angst. Men litt må man ha. Den rasjonelle angsten vil jeg ha opprettholdt, sånn at du ikke går ut for stup. Du må være redd for å falle ned. Ja. Men akkurat det der med å være redd for at din far skal klubbe til deg. Ja, være redd for hvordan dagen kommer til å utvikle seg i dag. Ja, eller liksom høre granater og sånt. Ja, det tror jeg er... Hva var barndomsdrømmen? Jeg fikk høre noe. Mange. Jeg var i 60-årsdag til min far, og i forrige uke. Og da traff jeg på noen som jeg ikke hadde truffet siden Afrika. Eller jeg hadde truffet dem, men jeg hadde ikke snakket med dem. Og da sa de, ja, dette gikk jo veien dette her. Og så sa jeg, ja, hva de mente med det. Og da kunne de fortelle meg at når jeg skulle dra hjem fra Afrika, jeg var 12 år, så hadde de møtt meg ut på plenen og sagt liksom, ja, ha det bare da, hva skal du nå når du drar hjem til Norge, hva skal du gjøre da? Så sa jeg, på sånn sognamål som jeg snakket da jeg var 12 år, 2 ting, jeg skal gifte meg med Maria, og så skal jeg bli mer kjent enn Dizzy Tunes. Dizzy Tunes. Det virker så ufattelig fjernt for meg at jeg skal ha sagt noe sånt. Jeg visste ikke at Dizzy Tunes var en gang, og jeg har aldri hatt noe behov for å bli ekstra spiss med de ordene ble sagt i Afrika. I Afrika på en mer populær enn Dizzy Tunes. Ha det! 12 år gammel. Gutten er Sogndalsdialekt. Ja, det var jo vakkert sagt. Visst var det. Du kommer alle til å bli mer populær enn Dizzy Tunes. Nei.